Men hvis vi skal røkke det vannet, så... Ja. Du, var det her inne, var det fjøs her, Anne? Ja, ja. Hæ? Ja. Vi er inne i kjøkkenet, så der er døren ute. Nei, vi er på Kleiven. Til høyre døren. Og her er vi da... Dette var her og Inga og Ola bodde, hæ? Ja. Ja. Det var det. Bygd på 30-tallet? Ja. Det var sikkert reine hotellet da i den tiden. Ja. Ja, ja, jeg så det kjørte unnen her just nå. Det er veldig mye trafikk. Ja. Så det var i grunn et under om vi bare traff en. Ja, her var det Gustav Stiland bodde. Han var jo en legende og en historieforteller av de sjeldne. Han hadde mange historier, og noen var veldig, veldig farvelagt. Han og Stiland, de var nok... Hadde nok mange historier sammen. Her ligger jo da de to gårdene som Stiland og Borgny Stiland hadde. Det, til høyre der var jo det gamle huset de bodde i. Det er jo da solgt ut til Sinland. Det er jo, her er det store husene som Anders Lippen hos opp og uthuset som denne bar. Ja, her er sandvann inn forbi Kleiven. Veldig flott vann. Det er vel dette som brukes som drikkevann, i hvert fall det gjorde til Flekkefjord i sin tid. Det merkelige er at det her ligger jo nesten flatt prong over alt her vi gikk forbi her. Og her ligger det en til høyre, og der ligger det en lenger hen, og der er det en på vannet. Det er bare en på vannet.